gamle bitch. Come on, my old bitch. Ok, nå er klar. Tore var ganske ung og frisk, men likevel følte han seg litt trist. Trist! For under hans bryn begynte han... Han! Ja, for... Kom igjen, mann! For under hans bryn begynte han å miste sitt syn. Dette i hans hode satte griller. Må jeg virkelig begynne å bruke briller? Briller! Yes! Okay. Yes, yes! Au! Men briller, det ble... Med briller ble Tore ganske pen i grunn. Allermest han lignet på Rolf Wesenlund. Var det noe som fikk Tore til å frese, var det hans briller skled ned av hans nese. Yeah! Tore mann ble veldig frustrert han, og i hans arbeid er ganske ustrukturert han. Ustrukturert han! Jeg er ikke ferdig. Nei, ja, men så en dag fikk Tore diaré. Og oppi all dritten han fikk en god idé. Lenge før det nå blir pinse, skal jeg gå ut og kjøpe meg linser. Wow! Du, det var lang. Og neste gang jeg med mine lytter... Og neste gang jeg går i klinsj med mine lytter... Jeg kommer ut av det nå. Kom igjen, min lille Baywatch. Kom igjen, bitch! Dere, ja, okay. Dere i regjeringen trenger bandasjer etter alle budsjettlekkasjer. Jeg har mistet absolutt all tenning. Dere har jo røpet alt, da blir det jo ingen spenning. Og alt dere formidler, ja, det er jo øremerkede midler til vei, skole og barnehager. Hvor er det blitt av gamle dager da bankene stjal fra oss med skyhøy rente og folk utenfor Dagsen sto i lange køer for å måtte vente? Ja, vente! Come on, old bitch! Ja. Robert K. har en katt, og uten radio får den fnatt. Roberts katt er ikke en sånn kosekatt som er laget av hår og bomull og papp. Nei, Roberts katt er en radiokatt, radiokatt, som for oss må betegnes, ja, som en skatt. Katten heter hverken Båsan eller Spurven. Nei, Robert har kalt radiokatten sin Lurven. Nei. Lurven kan ikke hoppe... Lurven, lurven! Lurven kan hoppe, sprette og stå i bro, men aller mest elsker den lurvete gamle sko. Neida! Lurven, lurven! Sko, sko! Lurven, lurven! Sko, sko! Lurven, lurven! Ok, det er vel. Grevlinger, de er trivelige dyr som lever på landet og i byer. Konkurransedyr kalles de grevlinger. De stiller jo opp i alle tevlinger! Nå! Bitch! Alle søt, aller søtest er de på TV når de kryper rundt i sammen med reven. Reven. Men møter du denne i det virkelige liv, ja, så kan det nok virke litt utrivelig. Men grevlingen, den er ikke farlig, den. Den bare biter deg om du oppfører deg helt uforsvarlig, den. Litt langt. Ferdig. Bitch, ja, bitch. Oh, old bitch. Brother bitch on scratch. Du føler deg kanskje litt sprø. I virkeligheten så er du død. Du trenger ikke å kjøpe mer brød. Alt du trenger er siste skrik av en kiste til ditt døde lik. Du krabber død ombord på trikken. Du stikker innom siste fabrikken. Brikken, brikken. Fabrikken. Der spør du etter Roy og Arton. Arton, det er han med Barton. De deg på kisten gir en god pris. Før de deg ut, før de ut av like klemmer en siste fis. Så bærer de opp i kisten mens de nærmeste er litt tristen. De graves så ned i jorda og på kanten. Og på kanten vinker mennesker fra alle slags fora. Ut av scratching, så må vi bare si fra. Ja, takk. Ja, du må passe på kosten når du går med posten. For du må gå langt og i smug der det er trangt. Nå skal jeg deg lære at posten kan være tung å bære. For jeg kan bære. Ok, jeg kan bli til deg. Tung å bære. Tung å bære. Tung å bære. For jeg bærer ikke bare brev. Nei, for tunge pakker gir meg faktisk mye strev. Trøsten er at jeg har fin postmannsdrakt som jeg kan vise meg i all min prakt. Scratch. All min prakt. All min prakt. Postmannsdrakt. Postmannsdrakt. All min prakt. Hei! Yo! Jeg tror, og så feides det bare for sitt ut. Du skal feides. Come on, old bitch! Tor Inge, han er engstelig og redd. Han står i fare for å miste all kred. For han er snart ferdig med alle de 30. Og om kun få dager er han
40! Scratch! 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 40-40! Snart kan du ikke lenger tygge brød. Ja, om få år så er du kanskje død. Søtåringe, kast bort all angst og depresjon. Kjøp crack og heisflagg og gå til aksjon. Aksjon! Aksjon! Aksjon, aksjon! Nå må du få ut fingeren og leve livet, og ikke sture nede ved elvebredden der det suser i sivet. Sivet! Sivet, sivet! Aksjon! Sivet, sivet! Ferdig! Prøve. Come on, old bitch, dinosaur man! Har du ku på bås, sperret inne bak slå og lås, skal du bare vite at når du melker... Når du all melk har tatt... Hey, all melk har tatt! Ku... Yes! Da har kua mer i gjæret. Nei, jeg vil deg ei belære. Dette er bare et lite tips, og du kan tjene mye mer rips. Rips! Slipp kua ut av fjøsets åpne. Slipp kua ut i fjøsets åpne landskap. Kast ut båsen, gjæret og annet skrap, for da vil kua bli glad. Og du, bonden, du kan rope hurra. Hurra! Kua kommer til å melke mye, mye mer. Og jeg er så sliten, og jeg tror jeg setter meg ned. That's the beat now, yeah. Hei! Hei! Jeg heter Stig. Har du litt granne team? Jeg har kanskje vært en dust. Og ja, det lukter dritt av min pust. Vil du ha meg i retten som sikta? Ja, så innrømmer jeg å ha svikta. Men Lise, gi meg en ny sjans før jeg skyter meg med tanks. Tanks! Jeg skal bli voksen og slutte å fise, for det er deg jeg elsker, min kjære Lise. Come on, old bitch. B-boy. The situation is dramatic, not the slightest fantastic. Down there in the Middle East, there probably never gonna be peace. Very good, man. It's great, come on, B-boy. Cause there is a bloody big war down there. Yeah, you probably heard of this before, yeah. This before, yeah. Oh, old bitch. The Israeli are fighting his and her bolla. His and her bolla. The Israel are fighting his and her bolla. Oh, yes. His and her bolla. You may say what is it good for. You may say there will never be peace no more. Not the long... Han har aller siste dag på jobben. Nå skal Kelly ut igjen til mobben. Ut han kryper av sin lastebil. I den har han kjørt mange mil. Nå skal Kelly spasere langs veien. Han skal puste rolig og se på engsoleien. Men så når han er drita lei av å smile og å være kjempegrei, går han i butikken og kjøper hoppeslott som han blåser opp i sitt bøttekott. Bøttekott! Han blåser opp i sitt bøttekott! Og hva er tema? Ja, det er Kai og Stig Ove som gjerne... Ja, Kai og Stig Ove, de bygger hus. Og det er Sexy Lubben som foreslår at vi skal freestyle om dette her. Det er en Sexy Lubben der ute også. Kom igjen! Utstyrt med hammer og spiker er de drømmen til alle piker. De er rå, og de er sterke, og i alle jenters hjerter det verker. Ja, ok. Ja. Men Kai og Stig Ove kan ikke tenke på mus, for de har det travelt med å bygge hus. Opp og ned, de løper i stigen, men damer har de tid til i fritiden. Ja da! Fritiden, så lenge de ikke utgår over fritiden. Fritiden! Fritiden! Old bitch! Nå vil jeg takke for denne gang. Tårer renner ned i mitt fang. Kanskje høres vi aldri mer. Det hjelper ikke engang om jeg nå ber, for jeg har jo blitt veldig gammel. Gammel og ør, og sannsynligheten stod for at jeg nå snart dør. Scratch! Scratch me! Come on, MC Tori! Stopp! Så neste gang brødrene Sagen er tilbake, blir det nok meg, Per Christian Foss eller hans make. Avsked, avsked! Avsked, avsked! Avsked, avsked! Avsked, avsked! Scratch! Ah, ok. Stopp! Takk for at du rappet, Bjørte, og takk for at du scratchet, Tore. Fungerte på en upåklagelig måte. Tusen takk for det. Rune har sendt oss en tekstmelding. Hei, Rune! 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 Og det er dette temaet jeg kommer til å gå for, tror jeg.